I denne videoen skal vi se på noen grunnleggende regneregler for grenseverdier. Ja, til de som liker å ha så få regler som mulig å forholde seg til, kan jeg bare si med en gang at det disse fire reglene koker ned til, er at vi kan bruke helt vanlige regneregler når vi behandler uttrykket som vi skal ta grenseverdien til. I tillegg skal vi se på et par andre teknikker som vi kan bruke når vi møter såkalt ubestemte uttrykk. La f og g være to funksjoner definert i nærheten av a. Anta at grenseverdiene lim når x går mot a av f av x, og lim når x går mot a av g av x eksisterer. Da gjelder disse fire reglene. Det vi har her er regler som sier at grenseverdien til en sum er lik summen av de to grenseverdiene. Grenseverdien til en differanse er lik differansen mellom de to grenseverdiene. Grenseverdien til et produkt er lik produktet av de to grenseverdiene. Og grenseverdien til en kvosient er lik kvosienten av de to grenseverdiene. Det er kanskje ikke umiddelbart tydelig hva som er forskjellen mellom det som står på venstre side og høyre side i disse reglene. Så la oss se på et par eksempler. I denne oppgaven kan vi starte med å bruke den fjerde regelen. Så kan vi se på tellen og nevnen hver for seg. I tellen kan vi bruke den andre regelen. Og i nevnen kan vi bruke den tredje regelen. Nå er vi klar til å sette inn x-verdien vi beveger oss mot. Vi regner ut, og får til slutt 1 som svar. Når vi fører en slik oppgave, tar vi som regel ikke med de her mellomregningene. Poenget er som sagt at de fire reglene forteller oss at vi kan sette x er lik 2 rett inn i uttrykket til venstre, og vi trenger ikke å føre det jeg har merket med rødt her. La oss se på et eksempel der reglene viser sin nytte mer tydelig. I dette første eksempelet møtte vi ingen problemer ved å sette inn x-verdien 2 med en gang, men slik er det ikke alltid. Se på dette uttrykket som er et rasjonalt uttrykk, akkurat som det første vi så på. Et rasjonalt uttrykk, bare for å repetere det helt kjapt, er en brøk der både teller og nevner er polynomer. Ser du hva som skjer hvis vi prøver å sette inn x er lik 1 direkte? Vi får 0 i nevner, og vi får faktisk 0 i teller også. Det vi har her er et eksempel på det vi kaller et ubestemt uttrykk. At vi får 0 i nevner for x er lik 1, betyr at uttrykket ikke er definert for x er lik 1, men vi husker at det ikke nødvendigvis betyr at denne grenseverdien ikke eksisterer. Vi er nemlig bare interessert i det som skjer når vi nærmer oss x er lik 1, ikke i det som skjer i selve punktet x er lik 1. La oss se om vi kan skrive om dette uttrykket for å undersøke om grenseverdien eksisterer likevel. I tellen kan vi bruke konjugatsetninger til å faktorisere. Nå ser vi at vi har en felles faktor i teller og nevner, så vi kan forkorte. Nå kan vi sette inn x er lik 1, regne ut, og vi får at grenseverdien er 2/3. Merk at det vi har gjort her ikke betyr at uttrykket likevel er definert for x er lik 1, bare at grenseverdien når vi går mot x er lik 1 eksisterer. Så hvorfor kan vi ikke si at dette uttrykket er lik 2/3 når x er lik 1? Følger ikke det også direkte fra forkortingen vi har gjort? Nei, fordi det innebærer å dele med 0 i teller og nevner. Når vi forkorter, det vil si når vi deler med x minus 1 i teller og nevner, så forutsetter vi at x minus 1 ikke er lik 0. For vi kan ikke dele med 0. Men hvis x minus 1 ikke kan være 0, så kan ikke x være 1. Men dette er altså ikke et problem når vi skal finne grenseverdien, for da er vi aldri i selve punktet x er lik 1, bare i nærheten. Det andre tilfellet av ubestemte uttrykk som vi skal se på, er når vi har et rasjonalt uttrykk som går mot uendelig over uendelig, eller minus uendelig over uendelig.
Her ser du tre eksempler som vi straks skal komme tilbake til, men først et kjapt overblikk. Hvis et rasjonalt uttrykk p av x over q av x går mot uendelig over uendelig, eller minus uendelig over uendelig, del teller og nevner med høyeste potens av x som finnes i hele uttrykket. Som vi skal se, gir dette oss tre mulige tilfeller, avhengig av graden til polynomene p og q. Først, hvis p har høyere grad enn q, går uttrykket mot uendelig eller minus uendelig, så ingen endelig grenseverdi eksisterer. Hvis p har lavere grad enn q, går uttrykket mot null. Og til slutt, hvis p har samme grad som q, går uttrykket mot a over b, der a og b er koeffisientene til leddene av høyest grad i henholdsvis p og q. Det var som sagt bare et kjapt overblikk. La oss nå se på et eksempel på hvert av disse tilfellene ved å hente fram eksemplene fra i stad og bruke dem til å se hvorfor reglene a, b og c gir mening. I det første eksempelet har polynomet i teller høyere grad enn polynomet i nevner. Den høyeste potensen av x som opptrer her er x i tredje. Derfor deler vi alle ledd i teller og nevner med x i tredje. Hvis vi nå betrakter disse leddene, ser vi at når x blir større og større, går disse leddene mot null. Det er fordi nevneren vokser fortere enn telleren, og det er helt uavhengig av koeffisientene, altså de tallene som er ganget med hver potens av x, for de vokser jo ikke, de er konstanter. La oss for eksempel se på dette leddet 4x i andre over x i tredje. Setter vi inn x er lik 1, får vi 4. Lar vi x vokse til 10, får vi 0,4. Lar vi x vokse til 100, får vi 0,04, og så videre. Dette leddet går mot 0 fordi x i tredje vokser fortere enn x i andre. Og den 4-en har som sagt ingenting å si med hensyn på grenseverdien når x går mot uendelig. Det samme gjelder de andre leddene jeg har ringet rundt. De går alle mot 0. Det siste leddet, x i tredje over x i tredje, vil fortsette å være lik 1, uansett hvor stor x blir. Altså står vi igjen med at det som er over hovedbrøkstreken går mot 1, mens det som er under hovedbrøkstreken går mot 0. Vi får noe som er nært 1, delt på et uendelig lite positivt tall. Og da blir svaret uendelig stort, som vi noterer på denne måten. Og på videregående er det vanlig å kommentere at denne grenseverdien ikke eksisterer. Ja, strengt talt er det litt merkelig å plassere slike tilfeller i denne kategorien, men jeg ser at det er det som er vanlig i mattelitteraturen for videregående skole, så da forholder vi oss til det. La oss nå se på det andre tilfellet, der polynomet i telleren har lavere grad enn det i nevnet. Vi deler alle ledd på høyeste potens av x, som er x i tredje, og nå vil alle disse leddene gå mot null, siden x i tredje vokser raskest. Bare det første leddet i nevneren går mot 1, og vi står dermed igjen med noe som går mot null, delt på noe som går mot 1, og det blir null. Når vi ser på brøken vi startet med helt til venstre, skal vi kunne se at når x vokser, vil nevneren vokse raskere enn telleren, så brøken går mot null. I det tredje tilfellet har de to polynomene samme grad. Når x blir større og større, vil leddene av høyest grad vokse fra leddene av lavere grad, og være de avgjørende for hva grenseverdien blir. Når vi deler på høyeste potens av x, vil noen ledd gå mot null, men denne gangen står vi igjen med ett ledd i teller og ett i nevner. Og det er forholdet mellom disse koeffisientene 6 og minus 3 som blir svaret, altså minus 2. Nå har vi sett på tre mulige tilfeller når rasjonale uttrykk går mot uendelig over uendelig,
eller minus uendelig over uendelig. Framgangsmåten den samme uansett. Vi deler teller og nevner på høyeste potens av x som forekommer i den brøken, men jeg ville at du ikke bare skulle ha oppskriften, men også være trygg på hvor du skal ende opp, avhengig av hvordan de polynomene ser ut.